Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. I 2010 bevilget Stortinget 190 millioner kroner i ekstraordinære midler til fylkeskommunene for å få flere læreplasser. Pengene er lagt inn i fylkeskommunenes rammetilskudd og er foreslått videreført i neste års statsbudsjett. En spørreundersøkelse gjennomført av bladet Utdanning viser at bare 11 av 19 fylker har rapportert til departementet om hvordan de vil bruke pengene. Har statsråden kommentar til dette, og at departementet ikke har oversikt over om pengene går til formålet? Kunnskapsminister Kristin Halvorsen. Det er helt riktig som representanten Aspaker tar opp. Det som en del av tiltakspakka i forbindelse med finanskrisen, så innførte vi et ekstra tilskudd til lærlingeplasser på 10%. Det har vi beholdt. Og det tildeles gjennom rammetilskuddet til fylkeskommunene, og de er altså ikke i utgangspunktet øremerket. Og det stilles jo ikke normalt rapporteringskrav til midler som ikke er øremerket. Men Kunnskapsdepartementet har likevel besluttet at fylkeskommunene skal rapportere på bruken av disse midlene, og fristen for denne rapporteringen var satt til 1. november 2010. Det var også en frist 1. juli 2010 for å se hvordan fylkene hadde tenkt å bruke disse pengene, men 1. november er altså fristen, og jeg mener at den informasjonen vi får, det er viktig informasjon som vi må ta med oss videre i forhold til å se på hvordan virkemidlene bruker. Det oppslaget som står i bladet Utdanning, det viser til den foreløpige rapporteringen fra juli i år, fra i overkant av halvparten av fylkeskommunene, om hvordan de midlene var planlagt disponert i 2010. Den foreløpige rapporteringen viser at hovedvekten av fylkeskommunene som har rapportert, har planlagt å gi økt tilskudd til alle godkjente lærekontrakter og opplæringskontrakter. Flere fylkeskommuner planla å gi ekstra tilskudd til bedrifter og skoler for lærlinger der det er spesielt krevende å formidle dem. I tillegg så har flere fylkeskommuner planlagt å benytte midlene til ulike prosjekter for å øke antall lærlingplasser, f.eks. kampanjer for å rekruttere flere lærebedrifter. Det er nå 5 fylkeskommuner som har rapportert til KS per 1. november. Departementet vil gjennomgå rapporteringen fra fylkeskommunene så snart de er mottatt fra KS. Det er viktig i forhold til det som er behovet for flere lærlingplasser, at dette tilskuddet er videreført både i 2010 og 2011. Det som er så langt føringene på dette, det er at fylkeskommunene skal bruke dette i forhold til hva som er mest mulig hensiktsmessig for å videreføre eksisterende lærerkontrakter eller å opprette nye. Men det som jeg vil gjøre nå, når vi får inn de endelige rapportene etter den fristen 1. november, det er å gå gjennom hvordan fylkene faktisk bruker disse ekstra midlene. Fordi jeg er i dialog med partene i arbeidslivet også om en fornyelse av samfunnskontrakt om lærlingeplasser. Og derfor så mener jeg det er interessant å se, bruker fylkene disse pengene i tråd med det som var intensjonene, eller er det sånn at vi bør styre bruken av disse virkemidlene mer enn det vi har gjort. Så det temaet som jeg oppfatter at representanten Aspaker er opptatt av, det er jeg også opptatt av. Representanten Aspaker til oppfølging. Ja, jeg vil takke statsråden for svaret. Jeg synes jo det er et mer betryggende svar enn svaret fra statssekretær Lisbeth Rugtvedt, som uttalte til bladet Utdanning at hun trodde fylkene fulgte opp, og man ville ikke blande seg inn i hvordan man brukte disse pengene. Jeg tror det var en nokså klar forutsetning og forventning fra Stortingets side om at disse midlene faktisk skulle gå til et av de kanskje mest kritiske punktene i videregående opplæring, nemlig det å greie å skaffe nok læreplasser, for vi vet at der har vi også det største frafallet. Så jeg er veldig opptatt av at vi må holde trykket på det. Så spørsmålet mitt til statsråden er jo, gjør man noe nå for å sikre seg at læreplasser skal komme tidligere på plass? For vi vet at per 1. september så var det fortsatt 5000 elever som ønsket seg læreplass, men som fortsatt ikke hadde fått det. Det tallet er sikkert lavere nå, men fortsatt er det mange som går store deler av høsten. Og målsettingen burde jo være at disse elevene kom i gang i august, når deres medelever eventuelt starter på skolebenken. Så hva kan statsråden gjøre for å få formidling av plasser tidligere? Statsråd Halvorsen. Det er veldig viktig at en kommer i gang med formidling av lærlingplasser på et tidligere tidspunkt, fordi det er mange ungdommer som går utover høsten med usikkerhet
rundt om de kan fullføre sin utdanning og få tatt et fagbrev og få seg lærlingeplass. Og sånn at det er også en av de tingene som jeg har tatt opp nå i dialog med partene. Vi hadde møte 18. november for å legge et løp i forhold til hvordan vi skal få til en ny, mer forpliktende samfunnskontrakt. For i dag er det ca. 50% av elevene som velger videregående opplæring, men 15-20% av et elevkull tar faktisk fagbrev. Og en viktig grunn til at vi ikke lykkes med det, det er mangel på lærlingeplasser. Sånn at det er avgjørende viktig at vi får. Nå ligger vi litt bedre an i år enn det vi gjorde i fjor, men det er fremdeles stor usikkerhet rundt disse tallene. Men uansett er det sånn at det er ungdom som ikke får fullført utdanningen sin fordi de ikke får læreplass. Ja, jeg har flere andre tiltak selvfølgelig på den lista over hvordan vi skal lykkes med dette. Representanten Aspaker. Ja, jeg merker meg det svaret, men det er kanskje en samfunnssektor som mer enn noen andre kommer til å trenge masse kvalifisert personell i årene fremover, og det er pleie- og omsorgssektoren. Og der har jeg merket meg at det faktisk er en nedgang i antall læreplasser. Altså det er flere som søker, men altså det er også en nedgang i antall tilgjengelige plasser. Så når statsråden sier at man ikke vil styre hva disse pengene går til, så lurer jeg på, i lys av Samhandlingsreformen og i lys av hvor viktig denne sektoren er, vil regjeringen, vil statsråden da i dialog med fylkeskommunene også bidra til at dette er et område hvor man faktisk strekker seg lenger for også å skaffe læreplasser til de elevene som starter på helse- og sosialfag, i den forhåpning at de også skal få en læreplass etter disse 2 årene på skole? Statsråd Halvorsen. Jeg sier ikke at vi ikke skal styre dem. Jeg sier tvert imot at dette er nå ser vi på de rapporteringene som kommer fra fylkeskommunen, og så ser vi om de bør styres tydeligere i forhold til formålet om å skaffe flere lærlingplasser. Når det gjelder helse- og sosialfag, så har vi en betydelig utfordring. Fordi mange av de som starter på helse- og sosialfag, fullfører ikke med lærlingplass. Noen fordi de mangler en læreplass, andre fordi de av andre grunner velger et 3. års påbygging for å skaffe seg studiekompetanse for å komme videre. Men når vi ser på hva som er behovet innenfor pleie og omsorg framover, så ser vi at vi trenger betydelig flere med helsefag. Og derfor er det en utvikling som bekymrer oss. Og det er et eget tema i forhold til hvordan vi nå både skal rekruttere nok folk til helse- og omsorgssektoren, og hvordan vi skal få frafallet ned og gjennomføringa opp i videregående opplæring.